I dag skal vi ha PhD-dagen vår, som vi pleier å arrangere hvert år. PhD-dagen er jo for at vi skal ta vare på kandidatene våre, at de får muligheten til å påvirke programmet. Så dette her er en arena for at våre kandidater kan føle at de blir hørt av fakultetet, og at fakultetet får tilbakemeldinger om hvordan kandidatene våre har det. Og vi har hatt engasjerte foredragsholdere som har kommet og pratet om mental helse og viktigheten av det. Oh, it's a very informative session today, especially the very last presentation on dissemination. And I also really like the first couple of sessions on mental health and look after yourself, stay healthy, stay productive. Vi har selvfølgelig masse mat og drikke til kandidatene. Vi skal ha en liten sosial samling i etterkant der vi spiser god mat og prater sammen og mingler. Vi lager en sånn arena for kandidatene å bli kjent med hverandre på tvers av sine enheter. De sitter jo på sine kontorer og kanskje ikke kjenner så veldig mange andre. Så dette her er en sosial setting der hvor vi legger rammene, trygge gode rammer, og så kan de bli kjent med hverandre på tvers.